gått gjennom litt sånn psykoedukasjon i forhold til hva er angst, angstfarlig og alle de tingene her. Og så har jeg lyst til å si noe om det her effekten ut av å forsøke ikke å ha angst. Før vi nå glir over i det som er på en måte eksponeringsbiten. Før jeg gjør det, så vil jeg ta en ny runde. Nå har vi gjort en sånn type, vi prøver å bygge en alternativ modell. Er du med på det? Normalisering, psykoedukasjon, forståelse av angst. Hva er det som skjer, hva du holder på med. Da vil vi spørre på nytt, sånn som vi gjorde. Du, Torbjørn, vi har vært gjennom litt forskjellig her. Akkurat nå på en skala fra 0 til 100, hvor vi tror at denne angsten, de symptomene dine her er farlige. Tegn på hjerteinfarkt eller alvorlig sykdom. 0 til 100. Akkurat nå? Ja. 50. Og så vil jeg sagt på nytt, hvis du kunne vite 100% at det ikke var farlig, hadde du gjort en forskjell? Kjempeforskjell. Hvordan da? Ja, skulle jeg ha vært trygg. Mange ting du kunne gjort som ikke du kunne gjøre i dag? Hadde livet ditt sett annerledes ut? Ja, veldig annerledes. Ok. Så akkurat samme runde på nytt. Min erfaring her er at pasienter svarer lavere nå enn de gjorde til å begynne med. Ok? Torbjørn svarte det samme. Han svarte 50 i stad også. Men de fleste vil svare noe lavere på det punktet her. Men det spiller ingen rolle. Altså helt ærlig. Det er ikke sånn at vi trenger å sitte og kjenne på at det skulle vært lavere, det skulle vært annerledes. Det er ikke det som er poenget. Så lenge det ikke er 100% sikkert, så er det helt greit. Ok? For så lenge det er en tvil der, om det er 1% eller 50%, spiller ikke så mye rolle. Så lenge det er en liten tvil der, så har vi noe å spille på. Du, gratulerer med dagen. Gratulerer. Vi har et bursdagsbarn her. Ja, jeg vet ikke. Det typiske her er at vi får at det burde ramle litt ned. Samtidig har jeg ennå ikke hatt noen pasienter som har sagt på det punktet her at jo, alt det du har sagt nå har vært så fantastisk, og nå tror jeg ikke lenger noe på det. Jeg er ferdig med problemet mitt. Jeg har ikke hatt noen som på en måte gjennom det vi har gått gjennom nå, har blitt frisk. Er du med? Ja. Sånn at det å bare skulle forvente at det å forklare alle disse tingene her, at det skal liksom endre på det hele, det er lite grunn, det er ikke noe som tilsier at det stemmer, at det er riktig. Er du med? Sånn at, men det er et grunnlag for det som er det neste trinnet, som er hva er det vi skal gjøre? Hva gjør du i dag, og hvordan skal vi snu på dette for faktisk å få endring? Er du med? Så det er den neste fasen som på en måte vi kan forvente endringen i, mens det vi har gjort nå er viktig grunnlag for å få til den endringen. Forståelsen for å skjønne hva er problemet, hvorfor er det som det er, og hva skal jeg gjøre for å kunne klare å snu på akkurat dette. Men, så det første jeg gjør da, er at jeg bruker litt tid på å si noe om det du holder på med, hvilken effekt har det. Ja. Torbjørn, hvis du kjenner det når man går forbi, hvis du hadde gått på tur med de i skogen eller en kjeller, hadde du trengt å vite at de hadde gått forbi for å merke at det er noe som er litt snålt? Nei. Hva hadde du sett? Jeg har sett kroppsspråket deres. Nettopp. Vil det være riktig å si at de oppfører seg som om det er farlig? Ja, det kan du si. Skjønner. For din del, hvor stor stilling er det du har knyttet til det å skulle på en måte dempe angst og få bli kvitt igjen her? 100%. Ja. Gjennom det, vil du si at du oppfører deg som om det her er viktig, farlig, eller vil du si at du oppfører deg som om det her er helt uvesentlig og ufarlig? Jeg oppfører meg på en måte farlig. Nettopp. Så du har en 100% stilling knyttet til å oppføre deg som om det her er reell fare. Ja. Nettopp. Grunnen til at jeg sier det, det er fordi at kroppen er ekstremt påvirkelig for de valgene vi tar, for det vi engasjerer oss i. Hvis man engasjerer seg i noe som om det er farlig, så blir det en bekreftelse på kroppen på at dette er viktig, det er farlig, og så vil kroppen justere seg der. Det vil si, det man da gir oppmerksomhet, engasjerer seg i, er ting man da vil lettere oppdage, og reaksjonen vil komme fortere og sterkere. Det er dette vi kaller for sensitivisering. Ser du hva det er? Det virker som at du har en 100% stilling knyttet til sensitivisering. Resultatet er jo at det skal mindre til, og reaksjonen blir sterkere. Høres det veldig lurt ut? Det høres ikke så lurt ut. Er det det du har lyst til å ha? Nei, det vil jeg ikke ha. Jeg skjønner. Så poenget mitt er at vi må bryte dette mønsteret, og vi må bestemme oss litt for hva er det vi skal gi av signaler på kroppen.
Noen ganger så tar jeg også et par andre eksempler her, bare for å vise dette. Det er så litt artig. Er det mange her som har barn? Ja. Hvis jeg hadde bedt dere, for hvert eneste rom dere går inn i, for hver eneste ting dere gjør, så har dere i oppgave å se etter ting som potensielt kan være farlig for barn. Ok? Så se rundt deg nå. Se alt her som potensielt kan være farlig for et barn. Er det vanskelig å finne ting? Nei. For min del så ser jeg for mine døtre. Jeg vet jo veldig godt hvilke ting som er farlig for dem. Den peishylla der er for eksempel veldig høyt. De er det veldig fort kommet seg opp dit. Med høy risiko for å ramle ned. Så jeg tenker at det er sikkert litt forskjell på hva som er mest risiko for ulike barn her. Men jeg ser mange ting som fort kunne blitt utforsket, og som kunne vært farlig. Poenget mitt nå, det er mer min aktivitet knyttet til skanning, leite etter ting som er farlig. Hvis jeg nå hadde fått for eksempel 100 kroner for hver ting jeg fant, hele tiden i dag, fått en forsterkning i form av 100 kroner, for hver ting jeg klarte å oppdage, så det der kan det potensielt være farlig. Hva må henge seg fast i den? Hva om det her det står Hustadvind og ramler i hodet på deg? Hva om det her på en måte henger dårlig og ramler i hodet på Nova, for eksempel? Veldig kjedelig. Hva om vi kunne fortsette? Hvis jeg fikk 100 kroner for hver ting som er, da skulle jeg funnet mye. Er du enig? Hvis jeg hadde gjort det i en uke i strekk, tror jeg hadde blitt veldig god på det. Det hadde blitt ganske sånn automatisert. Tror jeg hadde klart å stoppe sånn, hvis jeg hadde bestemt at nå gidder ikke den mer. Eller hadde jeg fortsatt lagt merke til ting? Hva tror du om det? Selvsagt lagt merke til det. Selvsagt. Du sensibiliserer kroppen din, du automatiserer, du legger til rette, du monitorerer og skanner på en annen måte. Og når du gjør det aktivt, så vil kroppen følge etter og hjelpe deg. Det er veldig logisk. Det er på mange måter veldig lurt at det du holder på med, går fortere, det går lettere, det går bedre. Kroppen prøver å hjelpe deg med det du er engasjert i. Og det er da til å være engasjert 100% i sensitivisering og på en måte faremonitorering og sånt i forhold til kroppslige symptomer. Har det vært noen sånn type oppskrift på et godt liv for deg? Nei. Jeg synes at vi må prøve å bryte dette mønstret. Det er bra. Ser dere at vi begynner å nærme oss det som handler om hva skal vi gjøre for å bryte mønstret på et vis? I forhold til det jeg sier nå, gir det veldig mening og så sier det at ja, vi skal prøve å halvere tvangshandlingene dine. Eller blir det tydeligere at tvangshandlinger er gift? Signaler på at ting er farlige, bekreftelse på og så videre. Ok? Jeg tror det som er greia, det er at behandlinger som vi gir, består ut i å gå gjennom for så vidt de tingene vi har gjort. Og så ser vi at det du trenger, det du virkelig trenger å se, du trenger erfaringer som viser at det å få denne angsten uten å få den ned, går greit. Okay? Det vil si at i stedet for her å jobbe 100% for å få angsten ned, så ønsker vi faktisk å gjøre det motsatte. Vi ønsker å trene helt konkret og sette i gang behovet for å dempe, men uten å gjøre det. På en måte gi kroppen din sånne anledninger der han på en måte sier er dette farlig, og der du responderer på en måte som bryter med mønsteret. Det vil si aktivt jobber for å øke i stedet for å jobbe for å dempe. Ok? Jeg har lyst til å komme med et par eksempler på pasienter der jeg har gjort akkurat det, for å vise hva det kan innebære i praksis. Høres det greit ut? Ja. Når vi kommer til det punktet her, det står også i manualen, så vil jeg på dette tidspunktet alltid komme med et pasienteksempel for å illustrere hva det vil si ikke å skulle dempe, unngå, forhindre, men heller å øke. For å få det tydelig nok på det punktet. Du, Tove, jeg hadde en pasient rundt 60 år gammel som hadde egentlig hatt veldig godt, og hadde et veldig godt liv. Yngste barn hadde nettopp flyttet ut. Og begynte å lure litt på å gjøre det for jobb, for at mannen var noen år eldre og skulle pensjonere seg. Så nå må man være litt sånn i takt i forhold til livsfase og sånn. Så begynte å merke at liksom, oi, livet forandrer seg ordentlig og sånt. Og så begynte hun å få litt sånn uro i kroppen og lure på hvordan skulle det her gå og sånt. Og så slo vi inn hjertebank, press på brystet her.
Opplevelse av første problemer og så videre, og full panikk. Hun ble veldig redd for å skulle gå steder og ikke være med folk. Livet. For hva om jeg kollapser og ingen er der jeg kan hjelpe? Så for hun betydde det at hun i praksis var hjemme og kunne ikke gå fremmede steder og sånn. Livet. Panikkanfall også. Vi gikk gjennom akkurat det samme som vi vil gjøre nå. Ja. Kom til dette punktet, vi sa at nå skal vi bryte mønsteret. Og vi skal trene på å gi de riktige signalene på kroppen. Det vil si, ikke dempe, forhindre, men prøve å øke for å slippe det løs. På det tidspunktet så sa jeg at bare for å være sikker på at vi klarer akkurat det, så kan vi gjøre et veddemål. For din oppgave nå blir å øke symptomene, ikke redusere dem. Er du med? Ja. Det er din oppgave nå. Så sa jeg at vi kan ha et veddemål på om du klarer det eller ikke. Så jeg er villig til å vedde 1000 kroner på at ikke du klarer å få et hjerteinfarkt eller hjertestans bare ved å øke angstnivået. Er du villig til å vedde 10 kroner imot? Ja, absolutt. Hun var først litt skeptisk, så sa hun at du, hvis jeg vinner, så får jeg alle penger. Så her er det kun én som risikerer å få penger. Så det er på en måte et veldig urettferdig veddemål. Og jeg gjorde dette nå fordi jeg visste at hun hadde et veldig konkurranseinstinkt. Og utrolig kul dame. Som sagt 60 år dame som på en måte da var vant til høyt tempo, og ting skjedde. Det var så mye på gang, liksom. Plutselig så var det litt stille rundt og litt uklar fremtid, og så begynte liksom uroene å sige inn. Men når hun da fikk det veddemålet, så var det den første versjonen her, at jeg skal vinne, men hvis jeg vinner, så får jeg ikke penger. Så jeg var ivrig i dag. Jeg fortalte også dette eksempelet jeg husker på et Ananke-møte, og sånn, hvor jeg fikk en av brukerne var veldig sinnet på meg. Men det her var veldig uetisk. Skikkelig uetisk. Og begrunnelsen synes jeg var god. Han sa først at ja, du tjener kanskje 10 kroner på det, men det var egentlig ikke det verste. Fordi at ja, 10 kroner er ikke så mye. Og så det var veldig, veldig feil og veldig uetisk, for vi hadde helt ulike forutsetninger for å vite svaret. Og så sa han at du visste jo svaret på forhånd, og da var det veldig dårlig gjort å misbruke den kunnskapen for å vinne 10 kroner. Så det var begrunnelsen da. Og han fortsatte. Jeg tror jeg fikk 10 mail fra han. Og til slutt ble vi enige om å være uenige. Poenget var, jeg forklarte jo da, hun sa jo her, du får ikke penger, så sa jeg, vet du hva, du har helt rett. Du har helt rett, men det er ikke poenget. Det eneste jeg har lyst til å forsikre meg om her, det er at du faktisk prøver. Og hvis ikke du skjønner at din jobb her er å prøve å kjøre det opp og ikke ned, så går det ikke. Det vil si at du skal prøve å ødelegge hjertet ditt så godt du bare kan. Og da kommer du til å merke at det kommer sånne stikk hvor systemet bare slår inn. Angsten, redselen, alt river i deg og vil ha det med. Hver gang det skjer, så har du en mulighet til å prøve å gjøre det verre i stedet for å prøve å safe. Det er det som gjør forskjellen her. Er du med på det? Flott. Så hvis vi nå skal prøve å ødelegge hjertet, hvis vi nå skal gjøre det helt motsatt av det vi pleier å gjøre, hva kan vi gjøre for å øke symptomene? Vi kan gå til det til kroppen. Flott. Nå kan vi bare ta litt sånn høye kneløs. Vi tar på noe litt sånn høye kneløs. Flott. Og så nå er det opp og ned igjen opp. Det som er viktig her er at man er helt tett på, gjør det sammen, og er opptatt av å oppdage når det slår inn. Slår det inn nå, prøver du, holder du igjen. Det ligger et skjema som er lagt inn i manualen, som er et treningsskjema, som går på akkurat dette. Holder du igjen eller ikke? Gjør du det skikkelig? Forsøker du? Fordi at behandlingen virker gjennom å bryte dette mønstret og kjøre opp i stedet for. Behandlingen virker gjennom det. Det å holde igjen er et signal som sensitiviserer. Det å gi slipp på det er et signal til kroppen om at dette er ikke farlig. Jeg synes det er interessant, for det er mange som er opptatt av det her. Nei, grunnen til at du blir frisk, det er fordi at du ser at ikke du dør og sånn. Mens det er god grunn til å tenke at det er ikke det som er mekanismen som gjør at du blir frisk. Ta tvangslidelse, for eksempel. Det er et helt tilfeldig valgt eksempel. Man kunne tenke at ved en tvangslidelse så blir du frisk fordi at du for eksempel du går ut og du låser døra, så blir det ikke noe innbrudd. Det
er ikke noe bra nå. Og så videre. Så du får på en måte en bekreftelse, eller en avkreftelse, i forhold til de forventningene du hadde. Det er en typisk kognitiv terapimodell som handler om at du har noen ideer som du får korrigert, fordi du får informasjon som da er korrigerende. Er det med? Poenget er at den modellen sliter med å kunne forklare endring ved for eksempel OCD. Fordi at hvor lang tid tar det før du finner ut om du har blitt HIV-smittet av å ta på dørhåndtak eller i do? Hvor lang tid tar det før du kan få et positivt svar på en test? Hva? Ja, 3 til 5 måneder. 3 til 5 måneder flere tester for å kunne påvise. 3 til 5 måneder. Hvor lang tid tar det å bli frisk fra en vasketvang? 4 dager? Ok? Ja, 4 dager. Poeng. Man har vist det med 101 år pasienter at 4 dager er nok. Poenget mitt er, hvis mekanismen for endring var at du måtte vente å få et svar som avkrefter den tanken du hadde, ville det vært mulig å få endring så fort. Er dere enig? Så når det kommer til forståelse av mekanismene her, så er det helt tydelig at det er noe annet. Og jeg tror at nettopp dette samspillet mellom hva du gjør, hvilke signaler det gir til kroppen din, det er å bryte det mønsteret der. Der ligger også mye sammenhenger. At mye av angsten er knyttet til ditt forsøk på å dempe angsten, redusere det her. Og når du snur på det her, så får man en rekke interessante konsekvenser for hele systemet, som da endres.